AirVideo kanskje den kuleste appen jeg har funnet til min iPhone og iPad så langt. AirVideo det en streaming videotjeneste fra din egen server ut til iPaden eller til iPhoneen din. AirVideo den finnes i en free versjon som du kan bare se et visst antall filmer i hver mappe i forhold til fullversjonen som har alle filmene du har i mappa. Det du trenger å installere AirVideo på PC-en eller Mac-en din, og så må du gå inn og trykke på Enter Server PIN. Den får du opp automatisk når du har installert klient-server-programvaren. Så får du en PIN som du skriver inn og lagrer, og så kobles den automatisk opp til iPaden eller iPhone din. Det anbefales sterkt at du setter inn et brukernavn og et passord. Hvis jeg går tilbake nå, så skal jeg gå på betalingsversjonen av AirVideo, som kostet noen få kroner. AirVideo, så kobler jeg meg opp mot serveren hjemme, og der inne så finner jeg da de forskjellige mappene som jeg har valgt å dele med meg selv. Så går jeg inn i en mappe, og så finner jeg for eksempel en TV-serie, trykker jeg på den, og så kommer det virkelig kule. Det at de fleste filmene som ligger hjemme hos meg, de i format DivX. Mens iPhone, den vil ha MPEG-4. Og da har jeg en funksjonalitet her som heter Play with Live Conversion. Da trykker jeg på Play, og så tar den 4-5 sekunder, og så begynner jeg å kunne se denne videoen direkte oversatt i det formatet som aktuelt å bruke. Man må velge litt hvordan man vil komprimere det. Men her får jeg opp en film i bakgrunnen, som jeg nå ser direkte, og den oversetter og konverteres direkte til MPEG-4. Det en fantastisk ordentlig løsning, der du kan se på filmene dine hvor som helst. Og det veldig enkelt da å få fraktet den over til iPaden eller iPhoneen, slik du trenger det. Nå skal jeg stoppe den her, så jeg ikke får noe opphavsrettsproblematikk i forhold til video. En genial tjeneste som streamer videoen til der du måtte befinne deg. En ting skal du tenke på, det krever en viss båndbredde i forhold til overføring. Det også sånn at Blu-ray tar mye lengre tid å konvertere enn en vanlig DivX-format. Så når man på AirVideo, så bør man ha en god båndbredde, og hvis du betaler for datatrafikk, så anbefaler jeg deg egentlig og prøve å komme deg over på trådløst nett i stedet for å få at det ikke skal hakke i overføringen. Men alt i alt, en helt genial app, AirVideo. Jeg gir karakter 10 av 10 for innovativ og fin bruk for oss vanlige dødelige. Lykke til, AirVideo. Thumbs up for me. Lykke til.